På side 90 i kompendiet, der definerte vi prosent på, i kompendiet som av 100. Og hvis det da forholdet mellom A og B i prosent, så det gitt ved det her av i gange med 100. Så så vi på 2-3 eksempel på prosentregning, på, som egentlig konsekvens av definisjonen, at 25% det samme som punktum 25. Altså 0,25. Og tilsvarende så har vi at 25% av 80, altså hvis noe koster 80 kroner, og det 75% rabatt, det betyr at hvis det 75% rabatt, så det bare 25% vi skal betale. Altså da skal vi betale 25% av 80 kroner, hvis 80 kroner var utgangspunktet. Så hvis det 75% rabatt, da det altså 1 minus 75, eller 100 minus 75, altså 25, som vi faktisk skal betale. Og det faktisk koderegning når vi bruker faktorisering sånn som her. Og 25% av 25% da en 16-del. Så vil jeg ta et eksempel helt nederst her, og se litt på det. Det tror jeg vil ta eksplisitt på tavla, for det synes jeg et bra eksempel i forbindelse med prosent. Anta at du har kapital K i banken. Renta 5%. Hva den totale kapitalen etter en termin? Og en termin da, det ikke alltid, men så oftest ett år. Og da gjør jeg sånn som vi metodemessig har lært om vi skal gjøre. Punkt 1, vi skriver opp det vi vet. Ikke for mye og ikke for lite. Punkt 2, vi prøver å finne ut hva vi skal løse. Og punkt 3, vi setter inn tall helt til slutt. Den trestegsmetoden gjelder veldig ofte, og selv om dette en veldig kort oppgave, så gjør vi det på den måten, for når oppgaven blir større og vanskeligere, så blir den metoden mer og mer aktuell. Ok, K eller kapital. Renta eller 5%. Og det en termin. Da har jeg skrevet opp det her. Dette det jeg trenger, og egentlig ingenting annet. Og så må vi avgjøre hva det oppgaven spør etter. Jo, vi skal finne K-en. Det K-en vi skal finne. Finn det vi kan kalle K1, om du vil. For det at K1, det da etter en termin. For det står jo også i oppgaven. Vi skal finne kapitalen etter en termin. Så vi kaller den K1. Og husk det jeg har sagt før. Det vi skriver oppe i eksponenten her, altså der oppe, det en eksponent, og det betyr noe matematisk, for eksempel x i andre. Som er lik da, selvfølgelig, x gange x. Hvis det står noe nede, altså såkalt subskrift, så det et navn. Det det vi kan velge selv. For eksempel x-serie, hadde vi ikke det i øving 1. Og det bare et navn. Det for å skille x-serie, som vi tror var 50 eller noe sånt. Så dette et navn. Der, og dette en eksponent. Så det her, den eneren her, det et navn. Og det for å si at, ok, dette her, det termin 1. Er dere enige i at kapitalen etter en termin, det den kapitalen vi setter inn i begynnelsen, pluss den renta vi får etter en termin? La oss, hvis vi skal gjøre det her som et eksempel, da, la oss si kapitalen her. Litt dumt at jeg ikke tok et konkret talleksempel her, men la oss gjøre det ekstra. Da. La oss si at vi setter inn 100 000.
Jag ser att k:n här, så visst dere vill så bara skriver dere en pil ner till den k:n där. Den k:n där på sidan 90 kan vi ta som ett exempel 100.000. Så vi satte in 100.000 I banken. Ofta så brukar vi k0 här ju för att indikera startkapitalen, men det trenger vi ikke å gjøre nå. Og 5%, og hvor mye har vi etter ett år, etter en termin? Jo, det da våre 100.000 som vi starter med, og I tillegg til de 100.000 som vi starter med, så har vi etter ett år den renta vi opparbeider oss etter ett år. Og det jo lik. K pluss renta, det jo samme som, da får vi renta av 100.000, dere enige at rente, det altså 100.000 ganger 5%. For det det betyr å få 5% rente, da det det vi har I banken, eller det vi setter inn I banken, I dette tilfellet 100.000, ganger prosenten vi får av renta. I dette tilfellet 5%. Så kapitalen etter ett år altså opprinnelig innskudd, 100.000, pluss den renta vi opparbeider oss etter ett år. Her ser vi det at faktorisering, da har vi A'en der som felles faktor, og da kan vi sette A'en utenfor sånn som dette, og det jo akkurat det som skjer her, at her har vi en felles faktor, så her faktoriserer vi, og satt K'en utenfor 1 pluss P del på 100. Ferdig. Det her bokstavene, og legg merke til en ting. Jeg setter ikke inn tall her, og veldig fristende for mange, særlig når jeg begynte å introdusere 100.000 her, og sette inn 100.000, og ikke minst sette inn 5. Det skal vi ikke gjøre. Bruk bokstaver så lenge som det går, Og her kan vi også faktorisere for å gjøre uttrykket mer kompakt. Og da ser vi det at vi setter en strek der og en strek der, fordi at dette en mellomregning. Her setter vi to strek, og så setter vi en tallet til slutt. Og legg merke til en ting. Jeg vil at dere skal skrive, når det kroner det snakker om, at dere skriver på nok. Og så bruk benemning. Det vil jeg at dere skal. Så en liten ting om hvordan vi fører oppgaver. Vi ser da at for jeg ser at en del fører feil. Hvis jeg I prinsipp skal fortelle hvordan jeg har ført denne ligningen her, så denne ligningen her på formen høyre side lik venstre side lik venstre side lik venstre side. Så det jeg har gjort her nå, det at jeg har en høyre side, og den fast. Den I dette tilfellet K1. Og så har jeg sagt at okay, høyresiden, det k pluss rente, men det kan igjen skrives som pam, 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 som igjen kan skrives pam, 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 ved hjelp av faktorisering. Så dette, dette og dette alle tre en venstre side. Litt om det da kommer på video, men sånn det nå av og til.
Sånn. Sånn er det, ja. Men det som står her, er altså alternativt, så kunne jeg skrevet venstre side lik høyre side. Venstre side lik høyre side. Og venstre side lik høyre side. Det er alternativ måte å skrive ting på. Men vi ser at vi trenger ikke å gjøre det her. For det at vi kan bare viske vekk den der, og så får vi heller på den formen. Så det er arbeidsbesparende å føre på den måten. Det som er fordelen med den her, er at hvis vi må gange og dele med ting, for eksempel om vi ganger med denne med 7, og ganger med denne med 7, og den her med en tredjedel, og en tredjedel, hvis vi skal gange på begge sider, da er det noen som også bare skriv ja, i gangen der med en tredjedel. Men da har du bare ganget ene siden med en tredjedel, og ikke venstre. Og du har bare ganget den ene hoasen, og ikke alle tre. Slik at hvis vi skal holde på å gange og dele med ting på begge sider, da er denne måten best å føre med, føre på. For da har vi en hoas og en vias hele tiden. Ja, det kan du gjøre. Det kan du også gjøre. La oss skrive det en spør om. Jeg skal gjenta det en spør om. 100 000 gange ja, 1,05 nok. Det er også ok. Det er også ok. Det er helt i orden. Du kunne hatt det som et mellomsteg her, innimellom her nå, slik at vi har fått 1, 2, 3 høyre sida. Men jeg hoppet over det som et mellomsteg. Men kan gjerne gjøre det. Det er også bra. Kan du velge hva du vil gjøre? Men som sagt, hvis vi bare skal gjøre sånn som her, og ikke skal holde på gang og dele på begge sider, så er det her mest arbeidsbesparende å ha en 3, 4, 5, kanskje 6 høyre sider. Hvis vi skal holde på å manipulere på begge sider hele tiden, da må vi ta oss bryet og skrive venstre side og høyre side hele tiden. Og som sagt, det er veldig skummelt å bare gange med en her. Det er ikke bare at det er skummelt, det er faktisk direkte feil. Hvis vi skal gange med ting, da må vi gange når vi har den føringsformen. Du kan jo også sette en strek og så gange og vise at du ganger på begge sider. Ja, du kan, synes som han sier, så sier han at ja, vi kan sette en sånn strek som det her og gange med en tredjedel. Ja, og det betyr at da må du gange med overalt. Da må du gange, det her betyr en tredjedel, en tredjedel, en tredjedel, en tredjedel. Det er riktig. Men du ser det blir veldig mye å skrive og mange ting å passe på. Så derfor er det mye enklere å ta det på den måten. Så har du bare en venstre og en høyre side med en tredjedel på hver side. Ferdig. For hvis vi har 7-8 sånne nedover da, så blir det fryktelig mye tredjedeler. Gode spørsmål. Da går vi videre til et annet godt eksempel, som er faktisk ganske vanskelig av grunner jeg skal komme straks tilbake til. Så la oss gå på side 91 og ta det eksempelet sammen. 91. Skal vi se. Jeg tror jeg trenger litt mer plass. Jeg tror jeg skal spandere på meg og viske vekk, faktisk. Jeg har funnet til at jeg ikke er spesielt økonomisk med tavleplassen. Man går på 91, og da kan dere se på det stykket der, og se hvorfor det er vanskeligere enn kanskje det forrige. Jeg synes i hvert fall det. Ok, og da er oppgaven. Du skal investere i nytt datautstyr. Serveren du ønsker å kjøpe koster 68.200. Og i de 68.200 så er det underforstått at det er moms inkludert, så det kan dere gjerne skrive. Over der så skriver dere en sånn klamme. Skal vi skrive sånn som det her?
Eksempel, side 91. Og da har vi at K er lik 68.200 NOK. Og her skriver vi sånn, moms MVA inkludert. Så det kan dere gjerne skrive. Jeg skal klamme over eller under 68.200. For når vi går i butikken og ser at den ting koster etter henne, så er altså momsen innebakt i den 68.000. Og så får vi oppgitt at momsen er på 25%. Og da er oppgaven, hvor mye betaler du i moms? Det er spørsmålet. Altså, da må vi finne ut hva oppgaven er. Hvor mye betaler vi i moms i kroner og øre? Hvor mye betaler vi i MVA? Spørsmålstegn, og da skriver vi parentes nok der, for det er kroner og øre vi spør etter. Løsning. Det som gjør den oppgaven her litt vanskelig, er det at nå er vi selv ved hjelp av egen kraft nødt til å finne ut at det er lurt og hensiktsmessig å introdusere en ny variabel. Og la oss, her ligger den totale prisen, der er moms inkludert, og la oss si at datamaskinen og serveren har egentlig kostet rundt 50.000. Eller whatever it is. Og da når vi legger på momsen, så ender vi opp på 68. Men la oss da introdusere, vi vet ikke at den 50.000 er 50.000, så den er ukjent. Men la oss introdusere det som en variabel. X. Introduserer. Introduserer. En X som er lik pris på server. Uten moms. Og det er en ukjent størrelse. Og det er det som er vanskelig her, at vi må selv finne på at det er hensiktsmessig å introdusere. For da vet vi jo det, at da er, hvis vi kaller det her x da, altså 50.000 eller whatever it is, da vet jeg at x pluss rent pluss MVA er lik kostnaden K, eller kapitalen K på 68.000. Men da spør jeg spørsmålet, hva er det vi betaler moms av? Er det x, eller er det 60.000 vi betaler moms av? 60.000 er noen som foreslår. Ok, enig? Du betaler moms av X-en, ja. Det er riktig. For da la oss si at innkjøpene er 50.000, eller det vi kommer frem til. Det som butikken kjøper inn til, det er det man betaler moms av. Slik at utprisen blir jo da 50.000 pluss momsen. Slik at momsen her, det er altså X gange P-dal på 100, lik K. Altså MVA er lik X-en, 50.000 eller whatever it is. Og det er det 50.000 vi skal betale moms 25% av. Og da er vi kommet ganske langt, for da ser vi at vi har X der og X der, så da kan vi faktorisere atter en gang. Og så det her er en felles faktor, det er en X der og en X der. Så vi kan sette den utenfor. Og den utenfor, og da får vi L i K. Hva skal stå inni her? 1, ja. Pluss. Pluss.
P delt på 100, ja. Og hvorfor blir det? Jo, hvis vi går baklengt med pilmetoden, så får vi x gange 1 blir denne karen. X gange P100, det var det der. Og da, hvis vi løser det med hensyn på x, så deler vi på det uttrykket der, og det tar i noe og dropper en mellomregning og bare skriver opp svaret. Er dere enige at svaret blir det her? Og så at det en strek her. Enig? Så jeg tar ikke mellomregningen her, men det jeg har gjort behind the scenes, det er å dele med 1 pluss parentesen på begge sidene, altså dele på 1 der, og dele på 1 der nå. 1 pluss, altså jeg deler på parentesen der, og nå må jeg dele på parentesen der, og da strykes den mot den. Og da står jeg med den da. Helt til slutt så setter jeg inn tall, og ikke før. Legg merke til en ting. Her er nesten ikke et eneste tall bortsett fra 100 da, som inngår. Det er bare bokstaver. Ikke sette inn tall på det punktet her. Kom frem til det her som er mellomregning med ett svar, med bokstaver. Etter at bokstavene er etablert, da har du formel, så kan vi sette inn tall. Og da kommer kalkis. Den formelen der, ja. Ja. Hvis vi får en sånn type oppgave med eksamen, er det ok om vi bare skriver den formelen direkte, eller vil du at du skal ta mellomregningen for å komme til den formelen? Ja, det en spør om er da at om vi kan skrive den formelen der direkte på strak arm, hvis du greier å få til det, eller foretrekker at du har mellomregningene. Jeg foretrekker at du har i hvert fall litt mellomregninger. Ikke gå rett på sak, for hvis du gjør noe feil da, så har jeg ikke sjanse å gi deg noen poeng. For hvis du bare skriver ned svaret med en gang, og det er feil, da har ikke sjanse i det. Da blir det 0%. Men hvis du ser at ja, han har tenkt rett, han har bare gjort en liten delefeil eller et eller annet sånt, ja, men da får han 80-90% rett da. Så gjør mellomregningene, i hvert fall de 10-12 første gangene, og så kan du ha litt mindre mellomregninger etter hvert. Man har med mellomregninger i børjan, det er lurt. Så mange er så komfortabel med selv, og du selv bestemmer hvor mye eller hvor lite. Og synes du det her er folkrett, så ok, da bare dropp et mellomregning eller to. Men ha med litt grann i hvert fall. Og det vi skulle finne, det var momsen. Men dette er jo ikke momsen, dette er jo det maskinen kostet før moms. Men momsen blir jo da selvfølgelig. Hvis vi ser her, så er vi dermed. Momsen ser vi her. Flytter vi den over, så får vi MVA er lik K minus X. Ser du det? At jeg skal finne MVA, og så bare flytter jeg en karen der over. Og da kan vi sette inn som er 68.200 minus 54, 560, og så setter jeg en parentes rundt hele det her, og nok. For dette har jeg benemning, det er kroner og øre vi snakker om. Og når vi satt inn det, så får vi 13.000. 13.640, nok. Og nå
Sätter två streck föran och två streck bak. La oss rekapitulere den her saken en gang til, for dette her illustrerer, synes jeg, en del ting. Punkt 1. Vi skriver opp kun det som er interessant, og gir blaffen I resten. Kun det vi virkelig trenger, og ikke alltid det enkelt å se det, men som regel så forstår vi hva vi trenger. Deretter skriver opp punkt 2. Hva oppgaven, hva spør de etter? Jo, her det momsen, og det snakker I kroner og øre. Og da skal vi faktisk frem med et tall til slutt. Ofte det bokstavsvar vi satt, og skal vi få en formel. Så det en helt annen business. Men her businessen å finne kroner og øre, og da det tall vi snakker om. Sånn ikke alltid, men her det. Deretter, når vi går på løsninger, så har den her en ekstra dimensjon, som gjør den her oppgaven vanskelig, synes jeg, og som dere kommer borti som logistikere veldig ofte. Og økonomer. Nemlig at vi selv må finne ut hvilken variabler vi må introdusere som hensiktsmessig å bruke. Og hvis oppgavelageren snill, og det var ikke oppgavelageren her, så gir dere det på fanget at ok, det her x lik prisen uten moms, men det måtte dere komme på selv I dette tilfellet. Derfor denne her oppgaven litt vanskelig, synes jeg. Og da, etter å ha introdusert den, da kan vi sette opp en ligning. Nemlig at det her 54.000, eller ja, 54.000 pluss moms, det gir 68.000. Men ikke bruk tall, bruk bokstaver. Og så regner vi opp det her, bruker felles faktor og deler på oss videre, så får vi en formel, og deretter, etter formel, tall. Benemning. Og her ser du, at den ligningen her på den formen som vi skrev I sted, nemlig at det venstre side, høyre side, høyre side. Så det sånn, ligningen her faktisk på den formen. Spørsmål? Hvis ikke, så går det på siden 92, prosentvis endring. Jeg skriver opp en setning som vi skal bruke mye, eller I hvert fall litt rann I øving 1. Det prosentvis endring, og det også noen kortvideoer på den, så dere gjerne kan se. Men da går vi på siden 92, som en setning. Nå skriver jeg på kortverdien versjonen, side 92. Altså, dersom et tall endres fra A til B på den måten der, og skriver kortversjonen på tavla, så den prosentvise endringen. Prosentvis endring. Det lik B delt på A gange A gange 100. Og den formelen der kan også skrives på denne formen. Så hvis du nå skriver litt nedenfor her, så ser vi at det her det samme som ny minus gammel delt på gammel gange 100. Slik at det her, det dere kan skrive nederst på siden 92, at den gammel der, old value, det referansen vår. Og da mener vi, hva det den her så mange prosent større eller mindre I forhold til? Jo, det I forhold til utgangspunktet. Og hva utgangspunktet? Jo, gammel verdi. Så hvis dere vil, så kan dere gjerne på siden 92 skrive en ramme rundt den karen der, gammel, og skrive, her referanse. Referanseverdi
skråstrek opprinnelig verdi om du vil. Opprinnelig. Kan velge om dere vil skrive begge ordene eller bare ene. Opprinnelig verdi. Så la oss da ta et eksempel, igjen hentet fra økonomiens verden, men det kunne like godt vært operasjonsanalyse. I søk under makroøkonomi så lærer vi om konsumprisindeksen KPI. Og vi trenger ikke å vite hva det engang for å regne på dette her, og om dere aldri har hørt om konsumprisindeks før, så ikke det så farlig, for vi kan gjøre den oppgaven likevel. Men hvis dere vil, så bare trykker dere på linken der. Og da kommer dere opp hva konsumprisindeks er for dere. Men det er ikke veldig viktig for oss. Anta at KPI 10, eller 150 i år 10, for eksempel 2010 da, og KPI 11, altså i 2011 for eksempel, er 165. Hva er den prosentvise endringen? Skal vi se. Og da ser vi på det eksempel her. Eksempel side 93. Og selv om dette her en kort oppgave, så det viktig å i prinsipp løse det her på den vanlige metoden som før. Nemlig skriv opp det viktige, og ingenting annet. Skriv så lite som mulig. Men det vi må ha, det KPI 10, som 150. Og så skriver vi opp KPI 11, som 165. Og det alt vi trenger. Og så det finn prosentvis endring. Skriver det her, finn prosentvis endring. Så her har jeg skrevet opp det jeg trenger. Her har jeg skrevet opp hva oppgaven dreier seg om, hva oppgaven spør om. Hvordan felle det vi ikke skal gå i nå? Sett inn tallet, ja. Det fella vi ikke skal gå i. Bra. Vi skal ikke gyve løs og sette inn tall. Med en gang, skriv bare en mellomregning med bokstaver før vi går på tall. Ha det nesten som en regel. Og da blir prosentvis endring. Det blir da lik. Og da bruker vi den formelen her. Sluttverdi, nei, nyverdi, del på gammel, del på gammel. Og da bruker vi ikke A og B, men vi bruker da selvfølgelig denne notasjonen. Og startverdien er jo KPI. Er det KPI 11 eller 10 som er start? Hva som er startverdien? Vi skal ha, altså det her er altså, det her er, skal vi se noe som er skrevet her? Det her er ny, del på gammel, del på gammel. Hva er ny verdi da? Hva skal stå først her? Hva skal stå der? 11, ja. Bra. KPI 11, for det den nye verdien. Og den gamle, det den der, det jo 10. Minus KPI 10, delt på KPI 10. Så referanse her. Referansen i dette eksempelet er i forhold til 10. I forhold til hva KPI-en var i 2010. Og nå, prikk, nå får jeg lov å sette inn tall. Og da var 11, det var 165, minus 150, delt på 150, gange 100%. Og da setter jeg inn tall her, og da får jeg 10%.
Det et godt spørsmål, og la meg gjenta spørsmålet, for det var veldig godt. Burde ikke hatt en parentes oppe her? Sånn er det sånn du mener? Nei. Den der, sånn. Ja, det spør om da, burde ikke hatt en sånn parentes? Hva svaret på det? Bør jeg det, ja eller nei? Vi må ikke, men det ikke feil, vet du. Så det egentlig et godt spørsmål. Så det, du kan gjøre det, men du må ikke. Og grunnen til det det at når den prikken der står rett utenfor brøktegnet, da betyr det at det hele brøkken som skal ganges med 100%. Men for å være ekstra tydelig, så kan du gjerne ha det. It's never wrong to have a extra parenthesis. It's never wrong. Ja. Det er riktig. Og det sier at om du gjør dette på kalkisen uten parentes. For kalkisen vil da bare gange 100 nere faktisk. Så kalkisen, der må du ha sånn parentes. For kalkisen er ikke så glup, i hvert fall ikke alle kalkiser. Og det deres ansvar å finne ut hva kalkisen takler og ikke skal til å si. Så skal du gjøre dette på kalkis, så må du ha parentes. Og det et kanongodt poeng, så la meg vise hvordan du må gjøre det på en kalkis. Kan dere ta opp kalkisen dere er, alle sammen, så gjør vi det sammen. Selv om vi greier å ta i hodet, så er det helt avgjørende, for da ikke blir dere finta på eksamen. Og da får dere mye trekk, bare for dere roter på kalkis. Dette blir 165 minus 165 minus 150, og det skal deles på 150. Og dette feil, sånn som det står der. Dette feil. Hvor det med parentesen? For sånn som kalkisen gjør det her, så gjør han det sånn som det her. Han tar 165 minus, og så det 150, delt på 150, og 150 delt på 150, det jo 1. Så det 165 minus 1, det blir 164. Sånn gjør en kalkiste. Derfor så må vi, og det et kanongodt spørsmål som blir spurt opp i salen her, vi må ha parentes der. Vi må. Og da når vi gjør det, og deretter til slutt, gange med 100%, da får vi 10, sånn som vi skal. Så det helt riktig at vi må ha en parentes der. Kjempegodt spørsmål. Ja, vi kan ha som en regel, hvis det deletegn, så må vi være skikkelig oppmerksom hvis det kalkis, og da må vi som regel ha en ekstra parentes når det deletegn, og vi bruker kalkis. Hvis du ikke har sånne kalkiser som faktisk setter ting i etasjer, da, for det en del som har sånne kalkiser som setter ting i egne etasjer, og da er det greit. Men hvis du skriver det på en linje, og dette er nå bare Google, og det skriver bare på en linje i søkefeltet i Google, og det akkurat sånn kalkisene deres har, en del av dem, og de som har sånne enlinjers kalkiser, da må det ha parentes. Dere som har litt større skjerm og kan ha det som en parentes i to forskjellige etasjer, så er det, da går det greit uten parentes. Men dette må vi bare finne ut slik at dere blir kjent med deres egen kalkis. Og igjen så ser vi her at denne her er jo på formen venstre side lik høyre side, lik høyre side, lik høyre side. Det tar jeg på den formen. Du kunne ha skrevet venstre side, venstre side, venstre side her, men det ikke noe vits. Da vi ferdige med kapittel 1, og neste time starter vi på kapittel 2.